God dag! Velkommen til min YouTube-kanal! Juhu! På denne kanalen vil vi gjøre litt forskjellig. Litt fra jobb, litt humor, litt pranks, challenge. Ja, alt mulig rart egentlig. Hvem jeg trodde jeg skulle på YouTube, vil jeg så. YouTube, det føles ganske rart å sitte her og prate av seg selv foran kamera. Men det blir nok vant med etter hvert, tenker jeg. Så håper at du vil følge meg videre, og så får vi se hva som skjer fremover. Har du noen forslag til noen challenge og så videre, så bare kommentere. Yep. Adios.